Å, hei! Jeg så dere ikke der. Kom nærmere, kom nærmere. Jeg skulle akkurat fordype meg i denne juleboka. Jeg tenkte jeg skulle lese en liten julehistorie for dere i dag. Historien finner sted i en liten by langt, langt borte. En liten by som folk vanligvis kjører forbi når de tar tog eller kjører bil. I hjemmet til familien Åsta forberedes julemiddagen. Skal vi sette oss til bords? Frude kjære, kan du komme hit? Og Gary da, du er jo deg selv lik. Altid like utålmodig. Hva? Humbug. Ja, Alex. Hva er det du ønsker deg til jul da? En familie som elsker meg. Jesus. Trenger du noe hjelp her? Nei, det går bra, men har du husket å satt ut grøten? Jeg har satt ut den i sted, men jeg fant ikke risengrynsgrøt, så jeg satt ut semulegrøten i stedet. Har du satt ut semulegrøt i stedet for risengrynsgrøt? Er du steinakke tullet? Vet du, Gryt, at hvis nissen får julegrøten sin, så går han helt av skaftet. Han er som synt en forbannet eskuk. Men, hvis han får en mandel i grøten sin, så kan jeg innvilge et ønske hvis han synes personen er verdig. Ja, det gjør jo meningen, onkel Ragnar. Ja, men da får jeg gå og sette på risengrynsgrøten, ja da. Ok, alle sammen. Da kan vi gå og sette oss. For deg. Du gud da. Faen, det er nissen! Nisse faen, skal du faen meg få! Gledelig jul, alle sammen! Og slik det endte det, at nissen ble snill, og ekteskapet til Trude og Gary endte i skilsmisse. God jul, alle sammen!